Advarsel. Advarsel. Warning! Warning! Det norske nødvarselssystemet har blitt aktivert. Vennligst følg med. The Norwegian emergency alert system has been activated. Please stand by. Advarsel. Advarsel. Warning! Warning! Det norske nødvarselssystemet har blitt aktivert. Vennligst følg med. The Norwegian emergency alert system has been activated. Please stand by. Alle som bor i Oslo, Rogaland, Møre og Romsdal, Nordland, Viken, Innlandet, Vestfold og Telemark, Agder, Vestland, Trøndelag, Svalbard og Jan Mayen og Troms og Finnmark er i fare. Vennligst vent på informasjon. All citizens of Oslo, Rogaland, Møre and Romsdal, Nordland, Viken, Innlandet, Vestfold and Telemark, Agder, Vestland, Trøndelag, Svalbard and Jan Mayen, and Troms and Finnmark are in danger. Please stand by for information. NASA har oppdaget et uidentifisert flygende objekt på vei mot jorden. Det er tydelig at de har fiendtlige intensjoner. Alle som bor i Norge må rømme til et tilfluktsrom innen 48 timer. Kart over tilfluktsrom kan du finne på https://kart.dsb.no/share/A44548720F7F. Hvis du trenger hjelp med evakuering, kan du ringe politiet på 0800 eller 112. Bare bruk telefonen din ved et nødstilfelle. Vennligst vent på mer informasjon på denne farlige situasjonen. Denne meldingen vil gjenta. En ny oppdatering vil bli sendt via nødvarsel klokken 20:00 lokal tid. NASA has detected an unidentified flying object. Heading towards Earth, it is clear that they have hostile intentions. Everyone who lives in Norway must evacuate to a shelter within 48 hours. You can find a map of shelters at https://kart.dsb. No/share/A for 54872OF7F. If you need help with evacuation, you can call the police on 02800 or 112. Only use your phone in an emergency. Please wait for more information on this dangerous situation. This message will repeat. A new update will be sent via emergency alert at 8 p.m. local time.